Hei, dette er Jostein Hoseth fra InfoRegi. Jeg skal vise deg hvordan du legger foreldrepulsen inn i PEDIT. Og grunnen til at du vil gjøre det er at du vil sikre at siden din alltid er aktuell og inspirerende for voksne og spesielt foresatte. For det er en utfordring for oss alle å holde det oppdatert. Vi er nå i februar, og vi ser her et eksempel på en side hvor det fortsatt er julehilsener. Og da føler man vel ikke at siden er så veldig oppdatert og aktuell. Da går du på PEDIT-siden din. Du må logge inn og ha rettigheter til å gjøre endringer på siden, selvsagt. Og det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, er at vi skulle gå inn i 8. klasse, det som vi er på nå. Og her har de laget en fin foresatsside for de foresatte i 8. Og skal vi legge inn foreldrepulsen her, tenkte jeg. Nå er det sånn at du kan legge foreldrepulsen hvor som helst i PEDIT, på hvilken som helst side, på så mange sider du vil. Så du kan legge foreldrepulsen på hver klassetrinn, eller du kan lage en startside for alle foresatte. Du kan legge den på lærernes side og så videre. Ingen begrensning hvis du først har lisensen. Det du trenger er en iframe-kode som viser hvor foreldrepulsen ligger, og den ser sånn ut. Vi skal nå velge den her, og det er en ferdig kode som gjør at du får ett bilde med overskrift ingress og resten i liten skrift. Ok, la oss prøve å legge inn foreldrepulsen i dette feltet her under. Før vi gjør det, dersom du har en helt blank side, så må du velge å gå inn og legge fast innhold for å på en måte definere feltene dine. Trykker du på fast innhold, og så velger du hvilket sidefelt du skal legge det inn på. Sånn. Nå trenger ikke vi å tenke på det, fordi vi skal ha det inn her. Og da trykker vi på verktøy, og så trykker vi på endre. Vi skal gjøre en liten endring på denne siden. Her ser vi det ligger fint lagt opp det som var der fra før, og vi skal ha foreldrepulsen inn her. Vi har allerede klippet ut HTML-koden. Den skal vi ikke lime inn her i denne modusen. Vi må passe på at det er HTML-modus kildevisning du har. Så da trykker du på HTML, så går du her nede. Sånn. Hvis ikke det er noe mellomrom her, så bare trykker du litt sånn. Og så trykker vi på Ctrl-V for å lime inn denne koden. Nå vet dere, vi skal gjøre noen justeringer, men nå skal vi se hvordan dette her blir seende ut. Hvis vi går på design nå, så ser vi at den allerede har kommet inn. Vi trykker på lagre endring. Og her er den ikke, så da må du refreshe, oppdatere siden din. Og der kom den inn. Kjempefint. Som vi sa, vi vil ha ett bilde. Og vi vil ha overskrift kun til de andre pulsene. Her kan du velge så mange bilder du vil ned. Det kommer an på hvor mye plass på siden du vil gjøre. Men det er en ting jeg ikke ønsker, og det er å ha sånn scrollvindu her. Så da må jeg justere litt på høyden. Og da går jeg tilbake på endre. Og så går jeg på HTML, og så skal jeg bare justere litt på koden. Da skal jeg gå på høyde. Der står det 100%. Den overstyrer vi og kjører den i piksler. Da prøver vi 290px, som står for piksler. Og så lagrer vi den endringen. Så tar vi for sikkerhets skyld og refresheren. Og da ser vi at bindet ble høyere, den scrollboksen ble borte, og vi fikk det opp på denne siden. Du kan faktisk også, hvis du bare ønsker å vise denne artikkelen her og arkivet, for hvis du trykker på arkivet så har du jo tilgang til alt, så kan du også fjerne hvor mange overskrifter du vil ha her. Dette her legges jo inn etter dato. Skal jeg vise deg hvordan du gjør det, hvis du har lyst til å gjøre det. Da går vi tilbake hit, velger HTML, og dette styres av listfunksjonen. Så hvis vi ser på koden her nå, det du har sagt er at du vil ha view er lik 1. Du vil se en artikkel med bilde, og totalt så vil du se 5 artikler. Så du så altså en med bilde, og så du 4 overskrifter under der. Hvis jeg nå setter 1 her, det vil se 1 bilde og 1 totalt,
så vil de overskriftene bli borte. Trykker vi på lagre, og så trykker vi på refresh, så ser vi det blir bare artikkelen, og gå til arkivet. Og da vil vi selvsagt kanskje også gjøre den boksen litt mindre. Dette er da som sagt en ting du bare gjør én gang, og så vil det alltid være sånn senere. La oss prøve med 200 da. Lagre. Sånn. Da har vi refresher her. Da synes jeg den ble veldig fin. Kanskje du har lyst til å ha enda mer plass. Nå er vi egentlig ferdig, for nå skal jeg bare vise deg litt mer hvordan dette funker. Og da kan vi si at vi via view, sier vi via view 6 da, så vil vi se 6, eller vi vil se 7. 6 med bilde, 7 totalt. Og da må vi gjøre noe med høyden, kan vi gjøre med en gang. Da prøver jeg meg med 600 høyde, lager endring. Og så tar vi refresh. Og da ser du at du får den på denne måten. Måtte ha hatt litt høyere enn 600, 900 eller noe sånt, det prøver man seg fram. Så her ser du 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi ba om 7. Den 7. kommer da som en kun overskrift. Enkelt og greit. Er det noe du lurer på, så er vi tilgjengelig til å hjelpe deg. Ønsker deg lykke til, og velkommen som kunde.